Det flere store oppgaver som vi skal gyve løs på. Klimakrisen som må løses, uansett hvilke andre utfordringer som dukker opp. Autoritære krefter som vil frata oss våre friheter gjennom bruk av teknologi, økonomi, tvang og vold. Og en økonomisk situasjon som gjør at mange bekymrer seg mer for morgendagen enn før, og for at barn og unge skal få en god oppvekst. Så derfor så vil jeg komme med tre klare valgløfter i dag. Et valgløfte om å stille opp for næringslivet, fordi små og store bedrifter ryggraden i lokalsamfunn over hele Norge, fordi næringslivet motoren i den grønne veksten, og fordi verdiskapingen må løsrives fra autoritære regimer og fremme frihet. Et valgløfte om å prioritere skolen, siden skolen grunnlaget for å løse både klimakrisen, skape nye jobber og ikke minst vaksinere oss mot desinformasjon og autoritære strømninger i samfunnet. Og et valgløfte om å kutte kollektivprisene, som både nødvendig for å nå våre klimamål, for å sørge for at transport tilgjengelig, uansett hvor mye du har i lommeboka. For Venstre så kan ikke disse tingene settes på vent. Vi må gjøre noe nå. Og der regjeringen svikter, så må Venstrefolk nå rundt omkring i hele landet ta ansvar. Jeg ser dere klar for det, det veldig bra. Men det klart, samtidig som det føles usikkert i Norge, så skjer det store omveltninger i verden. Ikke bare krig, men også et storpolitisk spill om markeder, om råvarer og om framtidens industri. Russland bruker råvarer, og de bruker handel som våpen. Og Europa blir rammet av det her. Kina bygger seg opp på fornybar energi, og vestlige land står igjen som avhengig. Kjære Venstre, det farlig å gjøre seg avhengig av diktaturer. Og på alt for mange områder så Norge og våre allierte avhengig av autoritære regimer, særlig Kina. Kina bruker økonomisk makt for å kontrollere andre land. De nå markedsledende innenfor solceller og sjeldne metaller som trengs for grønn teknologi. Og det eneste ansvarlige målet, det å spre denne makten. Vi må redusere makten som Kina har, og vi må gi oss selv større trygghet. Fordi, folkens, vi har noe som Russland og Kina ikke har. Vi har noe som autoritære regimer ikke liker, og det en velfungerende markedsøkonomi bygget på frihet, kreativitet og samarbeid. Jeg helt overbevist om at det som tar verden fremover, det ideene som skapes i frie samfunn. Ideene som starter kanskje i en liten garasje, som kanskje blir til produkter som forbedrer folks liv, som blir til arbeidsplasser som gir folk velstand, trygghet og frihet i livene sine. Og det dette mangfoldige og frie næringslivet som vår enorme styrke. Men det ikke en selvfølge. For alle som ønsker å satse, så det tusen hindre på veien mellom idé og resultat. Og politikerne sin jobb, det å gjøre det lettere å skape arbeidsplasser, og ikke legge flere hindre i veien på en allerede ganske vanskelig vei. Men dessverre så det nå akkurat det som skjer. Det siste året så har jeg og flere av Venstres stortingsrepresentanter reist landet rundt for å lytte til de utfordringene som næringslivet står i. Vi har møtt helseteknologigründere i Oslo, vi har drukket kaffe med fiskeoppdrettere på Sunnmøre. Jeg oppfordrer dere alle til å prioritere og treffe det lokale næringslivet i deres kommune. Og ta gjerne med oss stortingsrepresentanter på turen. Det alltid hyggelig, og det alltid veldig nyttig. Og det året her så har tilbakemeldingene vært krystallklar. I alle deler av landet og fra alle bransjer så har vi møtt frustrerte mennesker som stort sett sier akkurat det samme. De opplever at regjeringen jobber mot dem. Etter at Jonas Gahr Støre og Trygve Slagsvold Vedum tok over regjeringskontorene,
så har næringslivet nærmest blitt overfalt av en regjering som har innført nye skatter og avgifter, ofte helt ut av det blå. Til og med noen gang med tilbakevirkende kraft. Så vi har i dag en regjering som gjør det vanskeligere å ansette folk. En regjering du som gründer eller bedriftseier eller investor aldri vet om du kan stole på, fordi de ikke stoler på deg. Gründeren Merete Nygård, hun skrev en glitrende kronikk i Dagens Næringsliv om det å bli stemplet som en av de rike som skal tas, etter å ha brukt all tid, egenkapital og krefter på å skape 15 arbeidsplasser, etter å ha betalt millioner i avgifter og skatt på veien. Jeg er veldig glad for at hun ville møte Alfred og meg på Stortinget og fortelle mer om hvordan det egentlig er å bygge opp en bedrift fra scratch. For Merete, hun har bygd opp Lexolv, en digital utfordrer til advokatbransjen, som er målrettet for å hjelpe nettopp småbedrifter. Og som så mange andre gründere, så har hun lagt ned tusenvis av arbeidstimer, hun har satset egne penger, og har tatt sjansen. Akkurat sånne folk som vi i Venstre er glad for at skal lykkes, og akkurat sånne som vi er nødt til å heie på. Så, kjære Venstre-venner, det er på tide å gjeninnføre trygge og forutsigbare spilleregler for alle landets bedrifter. Da må skattene på norsk eierskap, på nye bedrifter og på framtidens arbeidsplasser ned. Folk i privat næringsliv, de følger med på hva vi politikere sier. Enten det er investoren, eller det er finansdirektøren, eller enkeltpersonsforetaket. Og når de hører en statsråd snakke, så må de få en trygghet til å investere og til å skape verdier. Men det de får fra denne regjeringen, det er ord som skaper mer usikkerhet i en allerede ustabil verden. Og jeg er ganske sikker på at regjeringen, de vet hvor stor frustrasjonen er, for de har fått høre det. Så det virker jo som de har prøvd å gjøre litt med det også, da. De har prøvd å blidgjøre bedriftene igjen. Så det de har gjort da, er at de har sendt næringsminister Jan Christian Vestre ut på en bedriftsturné, og det han har fått med seg, det er ny retorikk, men han har ikke fått med seg ny politikk. Så han skal reise rundt, og han skal skryte av regjeringen, men uten å fjerne økt arbeidsgiveravgift eller senke skattene. Og jeg vet at det næringslivet ber om, det er ikke en politiker som sier det han tror at de har lyst til å høre. For det er ingen som kan signere en lønnsslipp med litt skryt eller en Instagram-post fra Vestre. Med denne regjeringen så vet vi det at skattene skal videre opp, og at det skal bli vanskeligere å ansette folk. Men slapp av, de skal snakke fint om privat næringsliv før de går inn i forhandlingsrommet med SV. Og gudene vet hva som kommer ut av det rommet neste gang. Venstre, vi vil gjøre Norge til et attraktivt land å investere i. Og vil vise at det er bedre med forutsigbar politikk og en utstrakt hand fra Venstre enn en moralsk pekefinger fra noen i regjeringen eller en verbal knyttneve i ansiktet fra SV. Kjære alle sammen, det Norge trenger nå, det er ikke retorikk fra næringsminister Vestre, det er politikk fra næringspartiet Venstre. Så, kjære lokalpolitikere, når regjeringen svikter bedriftene nasjonalt, så er det enda viktigere enn noen gang at dere, kjære venstrefolk, stiller opp for disse bedriftene lokalt. Og vi kan sørge for at kommunene der bedriftene holder til er næringsvennlige og er serviceinnstilt. Og vi skal som venstrepolitikere over hele landet heie fram dem som vil starte nye bedrifter og dem som vil skape nye arbeidsplasser. Og vi skal bidra til at næringslivet opplever forutsigbarhet og langsiktighet. Vi skal bidra til at kommunene stiller opp. Og kommunene, de kan gjøre mye. De kan sikre nyoppstartet bedrifter tilgang på kontorarealer. De kan sørge for raskere saksbehandling i kommunen. Et raskere ja eller et raskere nei er viktig for bedriftene for å avgjøre hvilke planer de skal gå videre med, hva de kan satse penger på.
Og så må vi gjøre livet enklere for dem som skaper verdier og for dem som skaper arbeidsplasser for seg selv og for noen til. For det første så bør bedrifter som ønsker det få tilbud om en fast kontaktperson I kommunen, en som kan svare på spørsmål og hjelp. For det andre så må vi snakke mer med bedriftene. For noen uker siden så var jeg på Solstrand Hotel I Bjørnafjorden kommune. Et ærverdig hotell som har holdt stand siden selveste venstrehøvding Christian Mikkelsen I sin tid fikk det bygget. Og på den tiden så kunne ikke han gi hotellet videre til sin datter, fordi kvinner de kunne jo som kjent ikke drive næring. Det morsomme at nå har hotellet blitt styrt av damer de siste 50-60 årene, og det går ganske bra altså. Og dagens sjef der da, Børea Skau Larsen, som jeg møtte, hun har nå gitt stafettpinnen videre til sin datter. Så vi vet at damene de skal styre på Solstrand Hotel I noen år til. Men poenget mitt med denne historien var egentlig noe annet, nemlig at Solstrand Hotel det et av de aller største arbeidsgiverne I Bjørnafjorden. Og selv om Børea hun nekta å gi opp gjennom en tøff pandemi, så var hun likevel litt sånn oppgitt da jeg møtte hun. Fordi dette da en av de største arbeidsplassene I en kommune. Og gjennom flere år så måtte jo de holde delvis stengt, og de måtte permittere folk gjennom en pandemi. Og I den tiden så sa hun at hun fikk aldri en telefon fra noen på rådhuset. Det var ingen som spurte hvordan det gikk. Det var hverken politikere eller byråkrater som egentlig virket å bry seg så veldig mye. Og sånn synes ikke jeg at det skal være. De som driver næring, de som skaper arbeidsplasser I kommunene, de kan fort bli tatt for gitt. Så Venstres første valgløfte til velgerne at vi skal hjelpe bedrifter landet over og kaste dagens næringsfintlige regjering. Og vi skal få på plass en ny som senker skattene og som på lag med dem som skaper verdier I dette landet. I mellomtiden, for det litt for lenge da, til neste stortingsvalg, så skal venstrefolk over hele landet alltid stille opp for lokalt næringsliv og sørge for bedriftsvennlige kommuner. Dere med på det, eller? Ja, bra! Vi skal være de ombudspersonene som de trenger når rammevilkårene uforutsigbare eller rett og slett dårlige. Vi skal heie på dem, og vi skal vise at vi som lokalpolitikere anerkjenner den viktige jobben som de gjør for lokalsamfunnet. For deres innsats sørger for at vi har arbeidsplasser å gå til, at vi har skatteinntekter som vi kan fordele, men kanskje ikke minst at vi har en hyggeligere kommune å bo I. Venstrefolk landet rundt skal være serviceinnstilte politikere som tett på det lokale næringslivet. Og det jeg helt sikker på at dere kommer til å være. Og vi vet jo det, at et kraftfullt og et innovativt næringsliv vil være nøkkelen om vi skal greie å finne veien ut av klimakrisa. Det blir ikke grønt skifte med røde tall. Og skal vi sørge for at folk får bedre råd, så vi avhengig av at modige folk tør å ta en risiko for å skape en jobb for seg selv og kanskje noen til. Og Venstre går til valg på å opprette kommunale lokale næringsfond. For vi mener at penger som forvaltes lokalt kan gi langt bedre resultater enn litt fjerne søknadsbaserte ordninger. Og smarte lokale investeringer skal bidra til økt aktivitet, flere attraktive arbeidsplasser og et levende lokalsamfunn. Akkurat sånn som vi I Venstre mener at det bør gjøres. Og skal Norge komme unna Kinas markedsgrep, så må vi samarbeide I Europa. Slik for eksempel EU går I bresjen for å lage et felles europeisk satellittsystem som gjør oss mindre avhengig av USA og av Kina. Og der norske lokale bedrifter, sånn som Kongsberg, Nammo, Norsk Romsenter og mange andre, sitter på unik kompetanse og store markedsmuligheter. Akkurat nå så sliter de fordi at Norge står utenfor EU. Og at dagens regjering ikke har sørget for at Norge med når det europeiske satellittoget går. Men bortsett fra at vi da har en europafryktende, passiv norsk regjering,
så ligg alt til rette for at nettopp næringslivet vårt skal være en del av løsningen på et Europa som løsriver seg fra autoritære regimen. Vi har kompetansen, og vi har folka, og når regjeringen ikke greier å spille på lag, så må Venstre ta ansvar. Venstre skal være på lag med jobbskaperne, og sammen så skal vi ta Norge framover. Kjære Venstrefolk. En av de første lokalpolitiske sakene som jeg husker at jeg engasjerte meg i, det var en lokal debatt om skolegrenser, som handlet om hvor elevene på min lille bygdeskole skulle gå når vi begynte på ungdomsskolen. Dette var en sak som berørte meg personlig. Og sånn tror jeg det for ganske mange, at vårt politiske, og kanskje særlig lokalpolitiske engasjement, det kommer ut fra noe som har direkte berørt oss selv. Og skolepolitikk, det noe som berører de aller fleste i en kommune, og det noe av det viktigste dere som lokalpolitikere har ansvar for. Jeg vokste nok opp i en tid med litt færre bekymringer enn i dag, og de siste årene så har det blitt enda tydeligere, tror jeg, hvor viktig kunnskap Vi trenger nemlig mer kunnskap for å løse alle de store utfordringene som vi står overfor. For det kunnskap som grunnlaget for teknologiutviklingen som skal løse klimakrisen. Mer enn noen gang før så trenger du kunnskap for å delta i arbeidslivet og for å få en inntekt til deg selv og til familien din. Og så kunnskap selve vaksinen mot autoritære strømninger og regimer. Når autoritære ledere angriper enkeltmenneskets frihet, så Venstres motsvar kunnskap. Og skolen vårt viktigste verktøy for å gjøre folk fri. Og krefter som vil det motsatte, de starter egentlig nesten alltid med å ta fra folk muligheten til skole og utdanning. Det ser vi for eksempel i Afghanistan, der kvinner og jenter nå fratas retten til å tilegne seg kunnskap. Og i Russland så ser vi at historien skrives om. Og selv i enkelte vestlige land så forbys sentral kunnskap som seksualitetsundervisning til barn. En god skole til alle, det frigjørende, det maktspredende, og det demokratiserende. Og derfor fortjener den også alle lokalpolitikeres prioritering og fulle oppmerksomhet. Og vi må ikke glemme det at da Putin gikk inn i Ukraina, så var det fordi han hadde fått et nytt demokrati på dørstokken sin. Friheten kom nærmere, alternativet til hans regime kom nærmere, og et fritt, demokratisk Ukraina, det utfordret Putins posisjon i Russland. Derfor så jeg helt sikker på at Putin, han hater den norske skolen. Og han hater den skolen som alle Venstres lokalpolitikere jobber for, med frihet og muligheter for alle. For det den største trusselen mot hans diktatur og mot hans overlevelse som diktator. Og derfor så har også lokalpolitikere et enormt ansvar. Dere har i alle fall politisk hovedansvaret for våre barn og unge. For det kommunene og fylkeskommunene som skal sørge for at elevene får den opplæringen som de har krav på gjennom loven. Kunnskap fremtiden, og derfor så lover Venstre å prioritere skolen alle steder der vi får makt etter valget. For at ungene våre skal lære, så må de være motivert for å lære. Og det den største utfordringen i skolen akkurat nå. Og blant de hundretusenvis av ungene og ungdommene som akkurat nå nyter helgefri, så vet vi at det ganske mange av dem som gruer seg til den helga over. Og på mandag så vil tusenvis av gutter og jenter gå tunge, sakte skritt til skolen. Om de i det hele tatt kommer seg dit. Og det kommer til å være mange som sitter i første time og gleder seg til friminutt og til gym, men som aldri føler at norsktimen egentlig har noen ting å gi dem. Så, kjære Venstre,
valgkampen i år må handle om disse ungene. I løpet av barneskolen så er det ganske mange elever som mister motivasjonen for læring. Og det som før ga dem mestringsfølelse, oppleves å være tyngre og vanskeligere. Og jo eldre ungene blir, jo flere er det som blir demotivert. Og nå, etter 3 år som har vært preget av pandemi og av streik, så har mange av utfordringene akselerert. Elever som har suttet hjem, som har mistet verdifull oppfølging, elever med store behov som ikke har fått spesialundervisning, og et rekordhøyt antall barn og unge som forteller om psykiske problemer og om skolevegring. Når de kommer til videregående, så er de veldig sårbare for frafall, for utenforskap. Og konsekvensene av dette, det vet vi. De som ikke fullfører videregående opplæring, de har i snitt lavere inntekt, de har svakere tilknytning til arbeidslivet, de har større sannsynlighet for bruk av offentlige støtteordninger, for kriminalitet og for dårlig helse. Så hvis vi klarer å løse denne utfordringen, så vil det ha enorm betydning for dem som vi fanger opp resten av deres liv. Og femteklassinger skal ikke oppleve at skolen er et slit. Ingen skal ligge og grue seg til neste skoledag, neste uke, neste år. Skolen er en av de viktigste delene til oppveksten til alle oss. Og den skal gi lærelyst, og den skal vise muligheter. Og vi må lykkes med å få flere gjennom hele skoleløpet til de står der med et vitnemål eller et fagbrev i handa. Og da kan vi ikke sitte still og se på denne motivasjonsstatistikken. Venstre vil ta ansvar, og vi vil gjøre skolen mer motiverende, slik at flere lærer mer, og da må vi styrke laget rundt elevene. Vi må få på plass støttepersonell, sånn som psykologer, helsesykepleiere, miljøarbeidere, eller hva det nå er som er relevant på akkurat din skole, for å avlaste lærerne med oppgaver som ikke handler om pedagogikk. Og hvis vi skal øke motivasjonen blant elevene, så må vi slutte å lage løsninger som bare passer for gjennomsnittet. Vi har mye å gå på for å gjøre opplæringen mer tilpasset, slik at hver elev opplever å bli sett og bli fulgt opp. Ungdommene må få mer frihet i skolen, slik at de får større påvirkning på sin egen skolehverdag. En veldig konkret måte å gjøre det på, det er å fjerne de rødgrønnes postnummerdiktatur i videregående opplæring rundt omkring i landet. Og Venstre vil gi alle elever i videregående reelt fritt skolevalg. Det er ikke postnummeret eller hvor dine foreldre har valgt å bosette seg som bør avgjøre hvor nesten voksne mennesker får gå på skole. Det skal det være interessene, eller motivasjonen, eller drømmene deres som gjør. Og så, folkens, så må lærerne få det løftet de fortjener. Og vi vet hvor viktig det er at elevene møter motiverte og engasjerte lærere hver dag og i hver eneste time. Og da er jo noe av det viktigste vi kan gjøre, det å sørge for at vi tiltrekker oss de rette folkene. At nok folk med lærerutdanning har lyst til å jobbe i nettopp din kommune på dine skoler. Og uten det utgangspunktet så er det nesten umulig å greie å gi elevene det tilbudet og de mulighetene som de har rett på. Men heldigvis så sitter faktisk lokalpolitikere på ganske mange av de verktøyene som handler om hvor attraktiv skolen er som arbeidsplass. Så derfor så er Venstres andre valgløfte å prioritere skolen i hver eneste kommune over hele landet. Nå kan vi ikke la lærere og alle de andre som gjør en heltemotig innsats for barn og unge i stikken. Venstre er partiet som tar dem på alvor. Har allerede valgt bort skolen, og vi vet at langt flere vurderer det samme. Og så mange læreres motivasjon har nådd et bunnpunkt etter fjorårets streik. De blir ikke sett. Årsakene til at lærerne søker seg bort fra skolen, de er selvsagt sammensatt. Men det henger blant annet sammen med lønn, med fleksibilitet, tid, tillit og en manglende følelse av medbestemmelse.
Kjære Venstre, da vi møttes på landsmøtet I oktober, så ba jeg dere om å prioritere lærerne I kommunestyrene og I fylkesting I forhandlingene med KS. For læreren, det forhandles jo ikke på Stortinget. Og det gjør meg veldig stolt når jeg ser at denne kampen faktisk kjempes av venstrefolk over hele landet. I Drammen, I Stavanger, I Trondheim, I Tromsø, Øvre Eiker, Risør, Nordland og I Viken. Dere har virkelig stått på for lærerne, og dere har vært deres stemme for høyere lønn når kommunestyret og fylkesting skulle sende sine innspill til KS. Dere har tatt ordet for å bruke de pengene som ble spart under streiken på lokale lønnstillegg til lærerne. Og det her det blir lagt merke til, selv om dere mange steder har blitt nedstemt av rødgrønne flertall. Men vi skal love at vi gir oss ikke. Denne saken viser veldig godt hvorfor Venstre må bli større og sterkere I mange kommuner. Kjære venner, Venstre skal prioritere skolen opp I alle kommuner vi styrer, og vi skal løse motivasjonskrisen blant elever, og hver elev fortjener å møte en motivert og kvalifisert lærer. Jeg husker en valgkamp, så fikk vi litt kjeft for et sånt slagord, alt starter I skolen. Og de hadde litt rett, fordi det starter jo lenge før det. Læring og utvikling, det starter fra dag 1. Og jeg tenkte at jeg skulle fortelle dere om en liten jente som heter for Ragna. Da hun fylte ett år, så hadde både hun og foreldrene hennes veldig lyst til at hun skulle begynne I barnehagen. Hun hadde stort sett bare vært hjemme med foreldrene sine I en liten leilighet hele livet, på grunn av at hun ble født midt I en pandemi. Men nå hadde hun stort behov for å treffe andre barn, for å prøve nye leker og for å utfordre seg I nye typer omgivelser. Hun hadde behov, men hun hadde ikke mulighet. For det kun barn som født innen 30. november som garantert plass I barnehagen når foreldrepengene slutt. Barn som født etter det risikerer å måtte vente I mange måneder på plass, opp til 3/4 år. Og det var ingen ledige barnehageplasser til Ragna akkurat den våren her. Likevel så var det slutt på foreldrepengene rundt Ragnas ettårsdag I april. Så da måtte mamma og pappa tilbake I jobb for å ha en inntekt. Og det kan jo alle tenke seg, det ganske krevende med et barn som nødt til å være hjemme. Da forlenget jo pappa permisjonen uten lønn og satt med det rett til sykepenger I spill. Og han mistet jo også feriepengeopptjening, og familiens inntekt ble halvert I disse ukene. Men situasjonen kunne jo selvsagt vært mye verre. Dette var 5 uker. Hvis hun hadde vært født på vinteren, så kunne familien regnet med å gå uten en inntekt I 3/4 år. Og du trenger egentlig ikke å være spesielt fattig for å oppleve det som en nærmest uoverkommelig økonomisk kneik. I snitt så tar norske mødre ut mer enn 4 måneder med ulønnet permisjon hver, vanligvis mens de venter på barnehageplass. Barnehageopptaket vårt har blitt en likestillingsfelle. Kvinner taper systematisk inntekt, rettigheter og karriereutvikling. Så I dag så bør du egentlig helst planlegge å få barn sånn at det passer med barnehageopptaket, ikke sånn at det passer med livssituasjonen din. Og det slår faktisk ut på fødselsstatistikken, og så ser vi folk gjør denne planleggingen. Men kjære Venstre, det kan da virkelig ikke være sånn at staten henger over sengegavlen med stoppeklokke og markeringstusj I kalenderen. Familien må ha frihet til å lage barn akkurat når de vil. Dette kanskje ikke den største saken I verden, men det her så dust at det her må vi faktisk bare få fiksa. Så jeg vil her og nå invitere Stortinget til å samles om å gi alle rett til barnehageplass etter endt foreldrepermisjon. Og etter at Høyre faktisk vedtok det her på sitt landsmøte før påske, så det flertall
på Stortinget om å endre det her. Så hvis vi virkelig vil, så kan vi altså fjerne den her håpløse og diskriminerende praksisen, og vi kan sørge for en enklere hverdag for småbarnsfamiliene. Og det jo det politikk handler om, folkens. Det å finne løsninger som gir folk færre bekymringer og mer frihet. Kjære Venstre, mens klimakrisa over oss, og mens folks kontoer tømmes på grunn av stigende rente og høye strømregninger, så har det også blitt dyrere å reise kollektivt. Faktisk så har billettprisene økt raskere enn prisene ellers i samfunnet. Og i en tid der det eneste fornuftige å gi folk flere grunner til å reise grønt, så har det altså blitt mindre attraktivt. Og tross fagre ord, så har ikke Arbeiderpartiet og samarbeidspartiene deres lokalt prioritert å senke prisene på buss, tog eller bane. Vi må gjøre det enklere for familier og for folk flest å velge miljøvennlig. Og egentlig så høres det her veldig åpenbart ut. Men vi har altså en regjering som jobber beinhardt for å gjøre de grå og forurensende transportvalgene billigst og best. Og sånn kan vi faktisk ikke ha det. Og vi vet av erfaring fra for eksempel Oslo at billigere månedskort det gir flere reiser. Da Oslo Venstre sørget for å sette ned prisen på månedskort i 2008 til 550 kroner, så ga det en kraftig økning i salget. Folk vil reise kollektivt hvis det praktisk. Og det ansvaret det ligger på oss politikere. Og om ikke regjeringen stiller opp, så stiller Venstre opp. Dyr kollektivtrafikk begrenser frihet, og det gir færre muligheter for dem med dårligst råd. Og det blir vanskeligere å delta i samfunnet og i arbeidslivet. Det skaper forskjeller. Og selv om ikke regjeringen virker som de har skjønt det, så har vi faktisk en klimakrise vi skal løse. Og for at vi skal nå målene, så må vi kutte i transportsektoren. Og hvert eneste tonn teller, hver reise med i regnskapet. Og da må de av oss som kan kjøpe billett og ikke bensin. Og derfor så går også Venstre nå til valg på at staten og kommunene og fylkeskommunene skal ta en større del av regningen for buss, tog og bane. Da kan kollektivselskapene kutte prisene for de reisende, og vi kan bevege oss enklere og friere uten bil. I Oslo så vet jeg at Hallstein og Marit har forpliktet dere på månedskort til 499 kroner. I Viken så har de programfestet billigere månedskort. Og derfor så Venstres tredje løfte til velgerne. Alle steder der Venstre får makt, så vil vi kutte prisen på månedskort med minst 250 kroner. Og dere får lov å overby meg på akkurat denne, altså. Det greit. Det betyr noen ting for folks frihet hvem det som styrer. Og kjære Venstre, det 150 dager igjen til valgkvelden. Og akkurat nå så føles det ekstra viktig å engasjere seg i politikk. Og det tror jeg egentlig at flere av dere også kjenner på. Og Venstrefolk skal være de fremste fanebærerne for lokalt engasjement. For det sånn vi viser at demokratiet, det funker. Det siste året har norske kommuner blitt satt på en skikkelig, skikkelig stor prøve. Norge har tatt imot over 45 000 flyktninger fra Ukraina. Og det jo ingen selvfølge at det skal gå bra. Arbeidet med å bosette flyktninger, det setter omtrent alt av kommunale tjenester på prøve, både skole, helsetilbud og bolig. Så skal jo lokalsamfunnene finne rom for at disse menneskene skal føle trygghet og ro og tilhørighet. Og her vet vi også at frivillige krefter veldig viktige. Vi må sammen sørge for trygge rammer for mennesker som kommer til Norge med en bagasje som vi vanskelig klarer å ta inn over oss. Og for meg så ble det her ekstra tydelig da jeg i februar dro til Drammen
for et lokallagstreff litt utenom det vanlige. Og der møtte jeg Kristina. Jeg fikk høre om flukten hennes fra Ukraina til Drammen. Om at hun måtte flytte fra alt det hun kjente, flytte fra hjemmet sitt. Om hvordan hun ble tatt imot i Drammen, fikk seg jobb på sykehuset, og ønsket å engasjere seg i politikk. Og noen dager etterpå så fikk jeg vite at hun var blitt valgt inn i styret i Drammen Venstre, og nå er hun på plass her på Hell. Hvor du hen, Kristina? Det er faktisk sjelden jeg føler meg så stolt over å være Venstre-leder som akkurat den dagen jeg møtte Kristina. Så jeg har lyst til å si takk for at du både deler din historie og dine erfaringer, og ikke minst at du har lyst til å bruke tid og krefter på å endre samfunnet sammen med oss. Og jeg vet at din erfaring og dine opplevelser vil bringe verdifull kunnskap inn i vår organisasjon, og du aner ikke hvor stolt og glad jeg er for å se deg her i dag. I byene og på slagmarkene i Ukraina så har titusener av mennesker blitt drept av Putins krigsmaskin. Etter hvert som ukrainerne har motbevist alle spådommer om en rask russisk seier, så har Putins krig blitt mer brutal. Wagner-gruppa herjer hemningsløst. Desperate russiske styrker kastes mot frontlinja av sine egne. Men den ukrainske hæren står oppreist. De slår tilbake, og de kjemper ikke bare for overlevelse, men for seier. Og vi står ved et kryssningspunkt i historien. Og den eneste akseptable veien videre, det er den der Ukraina vinner krigen mot Russland. For seg selv, men også for alle oss andre. Og i Venstre så vil vi gjøre alt i vår makt for å bidra til at Ukraina vinner. At demokratiet seirer, og at folket i Ukraina får den friheten som de fortjener. Kjære Venstre, vi har en stor jobb foran oss. Venstres posisjon, det gjør oss til en joker i forhandlinger om ordførerverv, om sentrale posisjoner, og ikke minst om politisk gjennomslag i kommuner over hele landet. Og for å få denne makten, så må Venstre ta plass i valgkampen. Vi må ikke være beskjeden. Og jeg har lyst til å sitere Alfred Bjørlo, den tidligere Venstreordføreren, som har levert valgresultat på 44%. Alfred han sier alltid det at hvis du er førstekandidat for Venstre, så er du ordførerkandidat for Venstre. Ferdig snakka. Og jeg har sett verre folk enn Alfred bli ordfører, for å si det sånn. Men det er ingen grunn til at vi ikke skal ha god selvtillit inn mot årets kommunevalg. Vi har medlemsvekst, vi går fram på målingene, og tusenvis av flere velgere kan stemme på Venstre enn de kun forrige valg. Og det er deres fortjeneste. Så min oppfordring til dere er, vær tydelig og vær klar. Lokale deres skal ikke bare få inn en person i kommunestyret. Dere vil mer for kommunen, dere vil mer for fylket, og da må dere komme i posisjon til det. Fordi vi vil mer for Norge, og dere vet at dere står sammen med tusenvis av venstrefolk som søker makt, fordi vi vil noen ting, fordi verden ikke står still. Vi vil ta Norge framover.
de 150 dagene som står igjen, så skal vi vise at Norge trenger mer sosial og mer liberal politikk. Fra Svalbard i nord til Lindesnes i sør. Vi trenger utålmodige politikere som vil ta tak i de store utfordringene. I Oslo, i Bjørnafjorden, på Vaksdal eller her på Stjørdal. Og vi trenger modige politikere som tør å stå opp for det som er rett, også når det ikke er populært. Vi trenger politikere som snakker kunnskap opp når andre bedriver populisme. Vi trenger politikere som ser framover når enkelte ønsker seg bakover. Vi trenger rett og slett flere venstrepolitikere som sier det de mener, som gjør det de sier, og som aldri gir seg før det faktisk er gjennomført. Vi trenger venstrepolitikere som prioriterer skolen, som lytter til næringslivet og som kutter i prisen på kollektivtrafikken. Og jeg kjenner jeg gleder meg allerede til å drive valgkamp sammen med dere og til valgkampen, og ikke minst til denne helga. Tusen takk for meg. Tusen takk til Guri. Kjempebra tale. Tusen takk. Veldig motiverende, veldig inspirerende. Jeg ble i hvert fall veldig motivert.